Elven, hur ser det ut där? Så mer det gott. Har du vunnit någon test? Nej, jag vann 84. Jag vann 24 för. Michael, hur ser det ut där? Nei, det har ikke gått så øyelig godt som vi har vant da. Jeg vant at jeg får vinne, men jeg tappte 2 dyster og jeg vunnet. Det var ikke nok. Ja, du pleier å være en av favoritten. Hvor er det ikke ginger vel det hele da? Så jeg vil ikke vant noe søyen kvalitetsskolen ved stekka, så har vi ikke vant noe søyen. Og øyer du nekka medalje? Det är inte bra. Fullt. Hvordan er det speciellt du øyer sammenlagt? Minst tal, jag hade henne med 5 fors, 3 fors. Det var en ordentlig sikker, og er det særlig i Bortja? Nej, det är inte bara bort. Det är också en svämming bort. Du har vunnet øyla nekk, jøkken togina. Varst du hvordan nekva kappingar du måste ha vunnet? Nei, det var ikke, men jeg eier sammenlagt 190 medaljer i alt. Så jeg vet ikke nok. Nu orkar du allt möjligt. För ut att grön helt du är det bästa. Jeg hadde bortja er det beste. Men renning er så fint, men bortja er fint. Är det stort lätt? Ja, det är alltid. För vill du helst vinna? Ja, det är inte lätt att säga, men det var god vänner.